Da skal vi snakke om ribbein, så da kjører vi på. Ribbeina ser slik ut ovenifra. Nå driver vi å se på et ribbein. På øvre delen av ribbein så ser vi at det står spine. Og på nedre delen ser vi at det står sternum. Lat som at disse to beinene ligger der, altså spine blir jo ryggraden, og sternum blir jo... oi, nå glemte jeg helt hva det heter. Brystbeinet, på norsk. Dermed kan vi anta, og ja, vi kan ikke anta, vi vet derfor at anterior blir ned i det bildet her, og posterior blir opp, fordi spine er posteriort for sternum, som er anteriort. Du kan se tre områder som er svært viktige for, eller fire områder som er svært viktige for ribbeina. Det er head, det er liksom starten. Neck, det er når du fortsetter i ribbeinet og treffer noe som kalles angle, det er når den bøyer seg. Og shaft. Shaft er jo skaftet også, altså den største og lengste delen av ribbeinet. Deretter vil jeg at dere skal kunne se på anterior-delen av ribbeinet, at det står articulation with costal cartilage. Articulation, ordet betyr at noe treffer noe annet. Så hvis jeg sier at et bein artikulerer med noe, så betyr det at det treffer noe. Så vi kan si her at ribbeinet her, det artikulerer med brusken til ribbeinet. Altså costal, ribbein, cartilage, brusk. Du har også noe som kalles her oppe articular facet. Facet, rett og slett, eller articular facet, det er rett og slett en overflate grop som er spesialisert for å kunne danne en artikulerende overflate. Tubercle, det er ikke veldig viktig, det er rett og slett en utvekst på ribbeinet. Det den er, altså hensikten med tubercle, det er jo rett og slett å være et festepunkt for veldig, altså de dypeste ryggmusklene vi har. Så på høyre siden her så ser du det står costal groove. Og da skriver jeg at costal groove er lokalisert under ribbeinet. Det er her intercostal artery, vein og nerve befinner seg. Når jeg skriver A og V og N, så refererer jeg til arterie, vene og nerve. Hvis jeg skriver M, så betyr det muskel. Hvis jeg bruker samme bokstav to ganger, så for eksempel AA, så betyr det arterier i flertall. VV er vener, NN er nerver, og MM er muskler. Bare så det er sagt. Men costal groove er lokalisert under ribbeinet, er litt viktig å nevne, for dette er svært viktig å vite ved en pneumotorax, siden man skal stikke et hull inn i noe som kalles second intercostal space. Det der kan være veldig, hæ? What? Hva betyr alt det der? Jeg skal forklare. Så det første vi må gjøre da for å forklare det, det er å, oi, nå tok jeg meg litt ut, det er å bytte opp til neste slide. La oss først forklare hva en pneumotorax er. Pneumotorax, det betyr, ordet pneumo betyr luft, thorax betyr brystkassa. Det som er greia er at luften skal ikke være i brystkassa, det skal være i lungene. Så i det problemet her, i den kliniske problemet, så har lufta kommet seg inn i brystkassa på en eller annen måte. Eller i pleuraen, som er det som dekker lungene. Uavhengig av det, rett og slett det som har skjedd, simplifisert sagt, det er blitt et problem med trykk. Forskjellene i lungene. For du vet, når du puster inn og puster ut, så endrer du trykket i luftveiene dine, slik at luft kan strømme inn og strømme ut. Hvis dette blir manipulert på en eller annen måte, så kan det være pneumotorax som er årsaken, ikke sant? Så vi har et stort problem her. Lufttrykket er annerledes. Det du gjør da, i den situasjonen, jeg anbefaler ingen å gjøre det om du ikke har øvd på det, men det man pleier å gjøre da, det er å stikke et hull inn i second intercostal space. Når vi sier intercostal space, ordet inter betyr mellom. Costal betyr ribbein, space betyr område. Så rett og slett stikke et hull mellom andre intercostal, altså andre mellomområder til ribbeina. Så det vil si under andre ribbein. Så her på venstre siden så ser du rib. Legg merke til også formen til ribbein. Det er ikke en sirkel. Et ribbein peker ut som et nebb, hvor den lengste delen av nebbet, altså den delen som går ned, beskytter venene, arteriene, nervene og lymfesystemene som forsyner brystkassa og ribbeina, ikke sant? Så husk på det. Og det kan vi ta til vår fordel, ikke sant? Fordi da vet vi at siden ribbeina er formet slik for å beskytte disse strukturene, så betyr det at
Disse strukturerna ikke finnes på oversiden av ribbein, men kun på undersiden. Så hver gang vi stikker et hull inn mot et ribbein, så skal vi unngå å treffe en arterie, vene og nerve. Dermed så kan vi finne et ribbein, og så går vi rett over den, fordi det er kun muskel der. Det ser du her nå, at over ribbeinet her, så er det kun muskel. Det står extra, external intercostal, men det er ikke noen vener, arterier og nerver over et ribbein. Så ja, det er rett og slett viktigheten med costal groove, fordi det området som dekker for disse strukturerne kalles costal groove. Og vi kan se på det her i programmet vårt, klikk anatomy. Costal groove blir under her. Du ser at det går langs her på undersiden. Og vi kan også ta for oss noen arterier. Oi, her kommer arteriene. Her ser dere arteriene på undersiden. Vi kan ta for oss noen vener. Ikke sant? Så her ser du på undersiden at under hvert ribbein så har du arterier og vener, men på oversiden så er det ikke spesielt mange sånne strukturer som kommer da. Det som er greit å vite er jo selvfølgelig funksjonen til ribbeina, og det er jo så klart å beskytte strukturene i thorax hovedsakelig. Den har også en funksjon i å forme området lungene kan ekspandere i. Til slutt vil jeg også nevne klassifikasjonen av ribbein. Du har tre klassifikasjoner. Du har true ribs, false ribs og floating ribs. True ribs er alle ribbein som festes direkte på sternum. Det vil si, når jeg tar på brusken, første ribbein kvalifisert som true rib, andre er det, tredje er det, fjerde er det, her har vi fjerde, femte, her har vi sjette, og syvende, direkte festes brusken til sternet. En falsk, altså et falskt ribbein, festes indirekte til sternet. Så åttende ribbein, niende ribbein, og tiende ribbein, de er alle indirekte festet til sternet. En floating rib, den er ikke festet til sternet. Og det er 11. og det er 12. Ok? Og helt til slutt, jeg glemte nesten å si det, det er greit å vite, ikke veldig viktig å vite, men greit å vite at ribbein fester seg mellom to virvler. Her ser du det. Mellom tredje og fjerde har vi fjerde ribbein, ikke sant? Mellom andre og første, så har vi andre ribbein, ikke sant? Så eneste unntaket er første ribbein er ikke slik, og helt på bunn så gjelder det også 11. ribbein og 12. ribbein, som heller er ikke festet på en overgang, men midt på ryggvirvelen. Så det er en veldig sånn spesifikk detalje du kan imponere med på eksamen. Utenom det, det er alt du trenger å vite om ribbein.